Du har enda ikke angret på at du satt i gang? Nei, overhovedet ikke. Jeg fikk jo ideen Sankthansaften hos noen gode venner, at de plutselig så dro Terje Viken ned i meg. Men jeg har fått tak i boka, jeg har lest den igjen, men ikke med samme innlevelse som jeg var 5 år, for da var jeg jo helt klir og åpen for det. Så. Men jeg kan jo godt se at dette er jo hentet fra en sann historie og dramatisert, og det er jo egentlig fantastisk at det har blitt en sånn folkeøye da, med Terje Viken. At det fenger så unge venner. Jeg var bare 5 år da jeg hørte det første gang. Siden da har jeg bare maksa på seg, og det å komme i gang i dag og være i noe som jeg er nå, det, nå er jeg veldig nydelig. Så hvis jeg roer sånn som i dag, en 7 timer eller noe sånt, så spiser jeg liksom en time i forhold til de 350 nautiske mil. Hvis vi sier 60 dager da, 60 ganger 6, det er 360, så det ligger der. Så for hver time jeg ro mer enn 6 timer, det er bonus da. Hvor jeg tjener inn i forhold til når jeg skal lande i Nyhavn. Kan du si litt om hva du har med ombord? Ja, det er jo da det aller nødvendigste av tøy da, som jeg kan bytte og så videre. Da, fra tørt og vått og så videre, og så er det da et lite sånn enkelt gasskjøkken som jeg kan koke litt suppe og stekke litt fisk på. Da. Og litt krydder, litt olje. Og så har jeg med litt forskjellige medisiner og salver og sårsalver og fannas oljebor. Og så ellers så god. Ja, oppi den der åpnes i begge nåltøpet, der er det bare vann og et par sånne luringer som man kan ta en ankerblad og se en kveld. Du hadde regnet hvor mange åretak du skulle ta? Ja, men nå satt jeg regnet på det. Hvis jeg tar 648.000 meter, og du kan si det går, når jeg ror full fart, så er det 3 meter mellom hvert åretak. Så hvis det gjelder 648.000, så er det ca. 220.000 åretak totalt. Og det er det minste, for det er det grovsjø og sånn, så blir det enda kortere, vet du. Det kan komme over 3 meter, men jeg håper at det kan ligge rundt. Hva gruer du deg mest til på den turen her? Nei, det gruer meg mest til. Det er kanskje at det er vanskelig å finne gode uthavn hvor en kan få et godt underlag for å sove ordentlig. Det kan jo bli nok så mør i kroppen av sitt på sånn en hel dag og ro. Så det er veldig viktig at du får god nattesøvn. Så hvis det liksom blir liggende litt dårlig og sånn, så blir det litt slitsomt. Det er ikke noen stor båt du er ute med? Nei, det er jo minste laget, men jeg fant ut at hvis jeg skulle kunne gjennomføre en sånn tur, så må du ha en lett båt, for det er såpass tøft å ro så lenge, og du skal liksom hele tiden prøve å bygge deg opp til neste dag, for det blir jo, det er ikke bare ferie, det blir også en jobb. Du har satt deg et mål, og det skal du fullføre, og du vet at det er tunge dager og mindre tunge dager, og så er det noen dager som bare er helt fantastiske, så ellers i livet, så det. Du har med fiskeutstyr? Ja da! Har du mellom beina her? Ja. Hva er det du har med fiskeutstyret? Ja, sånn lang line med 9 kroker på. Du har ikke fått vannblemmer enda, det? Nei, jeg burde vel egentlig hatt på handsken, men hvis de blir våte, så tror jeg ikke det er så mye hjelp i det, for da bare driller og gnisser tilbake, så tror jeg det er bedre å være bare, så jeg får tjent opp trærlene litt mer.